Day of the Snake Olje. Heisa, Leo fra Snake Gold. Før vi starter så vil jeg gjerne sende en stor takk til Arctic Paydirt. De ordnet en E-Spring stålpanne for meg, som jeg etterspurte. Kjempebra, toppers. Er det noe du trenger av gullgraverutstyr eller noe hjelp, så er det egentlig bare å kontakte dem. Så får du svar på det meste. Det de ikke har, det skaffer dem. Så en stor takk til Arctic Paydirt for det. Samtidig som jeg bestilte den panna, så bestilte jeg altså to Paydirt-sekker. Anarjoka og Gorsjoka. Den ene skal være 0,5 gram med gull, den andre er 0,25 gram med gull. Det er jo den samme som jeg hadde en test på her før. Det jeg skal gjøre nå, det er å bruke de to, blande dem sammen. Og siden jeg har fått så mange forespørsler om hvilken matte som bør brukes i sluser, så kan jeg egentlig ikke gi noe svar på det. Det er opp til hver enkelt, og hva slags type gull og masse dere vasker. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre er å kjøre en test mellom Goldhog Matt og Dream Matt, og se hvem av dem som fanger mest gull. Så det jeg gjør da er at jeg blander de to posene sammen. Og så blander jeg i noe svart beach sand som jeg har. Og så kommer jeg til å blande i noe pay som jeg har liggende, som jeg har gråvasket gjennom, bare som ikke er noe særlig gull igjen. Så det blir cirka til sammen, disse her er på 500 gram, så du laver totalt på cirka 1 kilo til hver av mattene. Deler i to, og så kjører vi en test med den matta med Dream Matt og en test med Goldhog Matt. Og så ser vi hva som blir liggende igjen i matta, og hva som ikke blir liggende igjen i matta. Det er en grei test, så er det opp til hver enkelt da, å vurdere. Vi vet jo da at det er ganske smått gull i dette her, så det blir spennende å se. Og hvem er det som klarer å fange det minste gullet. Sånn, da har vi fått blandet sammen posene oppi. Skal vi ha litt svart bitsen. Ja. Og så hva skjer? Da var det litt over en kilo. 2 kilo med. Blande dette sammen. Ferdig med Dream Matt. Så får vi se hva som ble i mattene og hva som ikke ble i mattene. Så var det en regn. Sånn, da var det klart for Goldhog Matt.
Var den klar? Det var det som var igjen. God dag, mattene. Det var det som var i mattene på Dream Mat. Det var det som gikk ut av mattene. Det er litt vanskelig å se forskjell på mengde masse her. Det er det som var i Goldhog-matta. Det er det som gikk igjennom. Da er det bare igjen å vaske og se hvor mye gull det er i de enkelte mattene. Og hvor mye som ikke ble fanget i mattene. Jeg tenkte jeg skulle vise dere litt av gullet som mattene må jobbe med da. Hvis du ser ved siden av fyrstikken her, så ligger det en litt større bit og en bitte liten bit. Det er det, du ser øverste kanten her også. De store er lett, men de bittesmå øverst der. Du kan sammenligne litt med en fyrstikk. Det er det mattene må jobbe med å fange. Når du fanger det, da lover det godt. Det store er enkelt å fange. Ja, da er jeg ferdig med å grovpanne det som var i mattene. Og der er det tre ting jeg legger merke til. Som det er stor forskjell. Det er Dream Mat. Det er mye grovere materiale som ligger igjen i matta. Mindre svartsand. Og mindre av det fine gullet i forhold til Goldhog-mattene. Så jeg er spent på når jeg skal vaske det som gikk gjennom mattene som kom ut på andre siden. Om det gjensperrer seg det samme der, at det da er mer lite gull som ikke har lagt seg i Dream Mat. Eller om det bare er rett og slett tilfeldigheter som gjør det. Og litt bekymret var at det var mindre av det lille gullet som det var ganske mye av i hoggmattene. Så vi får se videre. Jeg skal vaske det som ikke ble sittende i mattene. Så får vi se hva forskjellen er der. Her er gullet som ble fanget i hoggmattene. Og her er det som ble fanget i Dream Mat. Så det er bra med gull i begge. Det som er spennende er jo hva som er der, og hva som er der. Da er vi ferdig med å vaske det som gikk ut av mattene. Dette er fra hoggmatta. Det er en del tynne flak. Om det utgjør noe vekt vet jeg ikke, men det får vi se. Vi får tørka det opp. Og så har vi det som var i Dream Mat. Det jeg legger merke til her er at det her er masse bittesmå gull som man ikke har klart å fange. Det var litt av det jeg mistenkte. Selv om det ikke utgjør noe særlig i vekt, så er det ganske viktig når du bruker dette her da, at han fanger det minste gull også. Men det er ikke så lett å komme langt nok innpå uten at bildet blir borte, men det er i hvert fall mye smått som ikke har fanget, som har gått tvers igjennom. Det var det gullet som var i Dream Mat. Skal vi tørke og veie det. Det var gullet som var i Goldhog Mat. Du ser en del mer fint gull. Men vi får veie opp og se forskjellen. Sånn. Så skal vi veie det som ikke blir sittende i mattene, på Goldhog-mattene. Det var null. Ok, da skal vi se hva som ble fanget i mattene til Goldhog.
0,42 gram. Sånn, da er det det som gikk ut av mattene på Dream Mat. Men her er det litt svart sand også, på grunn av at gullet var så bittelite som... Det utgjorde egentlig null. Sånn, da ser vi å se hva som ble fanget i Dream Mat. Det var bra. Ja, det ble en grei fangst. Skal vi veie det totalt og se hvor mye det veier. gram. Det må man vel si seg fornøyd med. Hei sann, da er vi endelig ferdig. En lang test. Det krever mye jobb og tar lang tid. Da fikk vi prøvd Dream Mat og Hog Mat, samme type materiale. Få se. Ikke store forskjellen. Vektmessig så fanget de 100%. Litt grann gull var det i, som ikke ble sittende i mattene, men vektmessig utgjorde det ingenting. Veldig mye fint gull, lite gull, som ikke satte seg i Dream Mat. Der var det motsatt i hokematta, der var det lite av smått gull som gikk gjennom. Så kanskje hvis du graver i sted det er veldig mye lite gull, så kan det være en fordel kanskje å bruke hokemat. Er det 20 mesh og oppover, så kan nok primat var det like så bra. Rengjøringen var enkelt på begge. Litt mer materialer som lå igjen i Dream Mat enn Hogmatta. Vaskemessig så var den nesten like. Det var mer større materiale i Dream Mat enn Hogmatta. Så det har vel kanskje noe med at utformingen på mattene er forskjellig. Dream Mat er lik hele veien. Mens Hog Matta har flere forskjellige typer i mattene sine, som gullet kan gjemme seg i. Så den totale fangsten ble jo 1,02 gram. Cirka 1 gram. Og litt svart sand oppi der. Det var jo også noe spennende med testen da, siden de to paydirtene jeg brukte var på 0,25 gram pluss. Som jeg husker fra testen jeg hadde, så ble jo det 0,3. Og den andre skulle være 0,5 gram. Så i utgangspunktet da 0,75, men vi endte opp da med 1 gram. Og det er veldig positivt. Ikke si noe annet enn det. Ellers så var det... Tja, det var det da. Hva var det? En varm dag. Så egentlig opp til hver enkelt å avgjøre hvilke matte du føler for å bruke. Jeg tror det er litt sånn hip som happ hvis du er der det er litt grovt gull. Litt større gull.
i Norge så det vel kanskje, i hvert fall føler jeg at hoggmata bedre, for den fanger mye mer av det mindre gullet enn det DreamMat gjorde. Jeg hadde i hvert fall brukt hoggmat til fint cleanup. Det tror jeg ikke i tvil om engang. Når jeg så hva som var forskjellen på hva som ikke ble fanget og hva som ble fanget. Så, men det opp til hver enkelt å avgjøre. En god test. To gode matter. Så det bare å velge og bruke. Ok, det var det hele. Takk for denne gang. Kjellabais!